Halla, for Snorby her, og i dag skal jeg bare ha en liten vlogg. Beklager, men jeg klarer nesten ikke å prate nå, for jeg er så veldig glad, fordi at på søndagen da jeg flyttet hit, så var det noen problemer med internettet, og da fikk jeg det ikke før i dag. Og da kom en mann og fiksa nettet, og da sa jeg noen vise ord. Vet du hva? Du har redda dagen min. Og så flytter den. Ja, og det er veldig kjapt nett, kjappere enn hvertfall det jeg er vant til, og da, nå kan jeg livestreame, så jeg skal livestreame i kveld, tenker jeg. Det blir i beskrivelsen i hvert fall, og det kommer til å gå mye kjappere last av video, og det blir veldig bra for meg i hvert fall. Og for dere da, da kan jeg laste opp video kjappere til dere. Så jeg håper det blir bra, og så skal jeg prøve å streame litt Minecraft. Men jeg hadde litt problemer med at jeg lagget litt når jeg prøvde å streame, men vi får se. Så det blir veldig gøy. Og tusen takk for 1500 abonnenter, eller rettere sagt 1700. Fy fader. Tusen takk til deg og Newberg som... tusen takk til Newberg som har ville være med å spille med meg, for at det hjalp meg veldig med kanalen. Og jeg fikk nesten 300 likes på den videoen, og det er helt sykt. Så tusen takk til det, og jeg håper lydkvaliteten er bra. Så kan jeg til vise litt av rommet mitt på streamen. Men da håper jeg ser det på streamen da, det blir i beskrivelsen i hvert fall. Så snakkes vi, folkens. Ha det bra.